Ja, da klokka 13.20. Velkommen tilbake til møte. Vi i sak 05.21. Og det melding og orienteringer til utvalg for helse og omsorg. Og vi gir ordet til kommunalsjef Leni Dale. Vær så god. Du, jeg fikk ikke tak i hva du sa nå, utvalgsleder. Jeg sa vel det at vi nå i sak 05, melding og orienteringer i utvalg for helse og omsorg, og så går jeg ordet over til kommunalsjef Leni Dale. Ja. Og så jeg regner med drar oss igjennom resten av melding og orienteringer på en utmerket måte. Vær så god. Ja. Og da er det Line Thuen Våge som skal orientere om samfunnsplanen og framdriften der. Vær så god, Line. Hei sann, takk skal du ha. Skal jeg dele med dere. Jeg håper dere ser her på en presentasjon. Jeg heter Line Thuen Nilsen og jobber, nei, det heter jeg før. Line Thuen Våge heter jeg. Jeg jobber på plan- og analyseavdelingen og er prosjektleder for arbeidet med samfunnsdelen. Nå er vi, som dere vet, godt i gang med kommuneplanprosessen og holder på å jobbe med første kommuneplan for Alver kommune. Og kommuneplan består av to deler, en samfunnsdel og en arealdel. Og nå er vi da i gang med samfunnsdelen. Arbeidet med arealdelen starter til høsten. Vi liker ofte å trekke frem denne plansjen her av plansystemet, hvor vi ser at planstrategien på toppen her sier hvilke planer vi skal jobbe med i denne fireårsperioden. Og da er det sagt at vi skal jobbe med kommuneplanen, og kommuneplanen igjen, den legger jo noen føringer og rammer for andre planer vi skal lage i kommunen, kommunedelplaner og temaplaner og sektorplaner. Og det vi jobber mye med i Alver kommune nå, er jo å prøve å koble disse planene, mål og strategier og tiltak opp mot økonomiplanen, sånn at vi sikrer at det ligger midler til å gjennomføre det vi planlegger for. Nå fra i høst, september og ut februar, så har vi jobbet med medvirkning til planarbeidet, og da har vi hatt en felles medvirkningsperiode sammen med de som jobber med kommunedelplan for oppvekst og kommunedelplan for helse. Og i utgangspunktet så la vi jo opp til masse møter og fysiske møter og tilstedeværelse rundt omkring i hele kommunen. Men det begrenset, koronaen har begrenset oss litt der, så vi har måttet jobbe mye med utvikling av den digitale plattformen vår. Så vi har gjort mye digitalt. Vi har hatt en spørreundersøkelse liggende ute på nett til alle innbyggerne fra september til januar, som mange har svart på. Vi holder på å oppsummere det nå. Så har vi hatt noe som heter, det har vi fremdeles, samfunnsdialog, som er en kartløsning hvor man kan gå inn og komme med innspill knyttet opp mot et kart over hele kommunen. Og så dette bildet som vi ser her, har vi samarbeidet med en kunstner som har laget til oss, og blant annet så har barneskoler tatt i bruk dette bildet. Elevene har fått lov å komme med innspill og gjort, redigert dette bildet utifra hva de synes er viktig at vi prioriterer og satser på fremover. Da. Så har vi også hatt en del samtaler i høst. Vi hadde samtaler med rådene, ungdomsrådet, eldrerådet og råd for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Det hadde vi faktisk, der hadde vi fysiske møter, alt på å si. Der treffes vi i Nordhordlandshallen. Med Kulturrådet og Idrettsrådet så hadde vi møter med de på Teams.
tenketanken har vi måttet utsatt litt grann, og skal møte de nå på Teams da, i februar. Det vi heldigvis rakk å gjøre i høst var å ha verksteder i de ulike nærsentrene hvor vi traff innbyggere og fikk hatt gode samtaler med de om hva de er opptatt av og hva som er gode kvaliteter rundt omkring og hva som er mindre bra og utfordrende og hva de ønsker at vi tar tak i. Nå er vi i gang med den interne medvirkningen. Intern medvirkning innad i administrasjonen, altså i kommunen. Det ligger noen spørreundersøkelser til alle tilsatte ute på nett, som det er mulighet for å svare på den frem til 20. februar. Så det vil jeg bare oppfordre alle tilsatte å gjøre. Forrige uke så hadde vi noe som vi kalte for tilsattepanel, hvor det var noen tilsatte som ble invitert til en sånn tverrfaglig diskusjonsgruppe, hvor vi diskuterte noen problemstillinger knyttet til noen av de utfordringene vi har i kommunen, hva vi kanskje ser kommer til å bli utfordrende, og hva gode kvaliteter vi har og har lyst til å ta vare på det. Og fra neste uke av så skal vi ha verksteder for alle ledergruppene i alle sektorene. Det også tror jeg blir veldig interessant og kjekt. Til den politiske prosessen så legger vi opp til politiske verksteder. Og den politiske prosessen starter i mars. Vi skal være sammen med kommunestyret i mai, som det vises av denne tabellen her. Og formannskapet de er styringsgruppe for arbeidet med samfunnsdelen. Og 11. mars, da skal vi overlevere alle innspill som har kommet fra denne medvirkningsperioden til formannskapet. Så dette blir jo en merkedag for oss. Tanken er jo selvfølgelig også at kommunestyret og alle rådene og utvalgene og tilsatte i kommunen skal få tilgang til disse rapportene. Tenker også at innbyggerne må få god tilgang til hva som har kommet frem i medvirkningsperioden også. Så det skal vi lage et godt opplegg for. Så skal vi ha første politiske verksted med formannskapet i mars. Vi skal ha verksted med formannskapet og arealplan og miljø i mai. Da skal vi diskutere arealstrategier. Og så er tanken at samfunnsdelen skal på høring 10. juni. Og som dere ser ut fra denne tabellen, så legges det opp til verksteder med rådene og utvalgene i april-møtet. Og måten vi har tenkt å gjøre dette på er at administrasjonen skal legge frem et forslag til mål og strategier som det skal jobbes i grupper da, på tvers av politiske partier. Og disse skal jobbe med mål og strategiene, altså lage politiske formuleringer og gjøre noen forhåpentligvis tydelige veivalg. Og så er formannskapet som styringsgruppe, de skal jo ha fokus på helheten selvfølgelig. Mens tanken er at rådene og fagutvalgene skal i større grad få jobbe med sine fagområder. Og den 15. februar, da skal prosjektgruppen til samfunnsdel jobb, planlegge helt sånn konkret den politiske prosessen. Sånn at dere skal få mer informasjon om akkurat hvordan opplegget blir litt senere. Og hvordan har vi tenkt å bruke disse innspillene? De innspillene fra disse politiske verkstedene, de vil bli dokumentert og summert opp, og kommer til å være grunnlag for administrasjonen sin tilrådning til høringsutkastet. Og så er det formannskapet som styringsgruppe som prioriterer endelige mål og strategier som blir lagt ut på høringen. Og styringsgruppen skal avklare hva satsingsområder vi skal jobbe med. Og så skal jo vi jobbe med bærekraftsmålene. De er veldig sentral i arbeidet med samfunnsdelen. Og det er jo også nasjonale og regionale
føringer og forventninger knyttet til at vi tar utgangspunkt i bærekraftsmålet. Det er også bestemt, det ligger også i planprogrammet at vi skal ta utgangspunkt i disse. Men akkurat på hvilken måte vi skal jobbe med dem, og hvilke bærekraftsmål vi eventuelt skal prioritere, det må forankres i styringsgruppen, og dette må vi diskutere nærmere da. Det er mange ulike eksempler på måter man kan jobbe med dette på, så vi skal komme frem til vår metode. Og tanken er at administrasjonen skal legge frem et forslag til hvordan vi kan jobbe med både bærekraftsmål og satsingsområder i møte med formannskapet den 11. mars. Da gir jeg ordet videre til min kollega Marte. Hun kan få snakke litt om arealstrategier. Ja, tusen takk, Line. Jeg heter Marte Hagen Eriksrud og er da kollega av Line på plan og analyse. Jeg skal være prosjektleder for den arealdelen til kommuneplanen som har oppstart i høst. Og det jeg skal snakke litt om nå helt til slutt i presentasjonen vår er det som kalles for arealstrategier. Det er jo alltid sånn at en samfunnsdel skal gi føringer for arealdelen, sånn har det alltid vært. Men dette med arealstrategier som blant annet er nedfelt i disse nasjonale forventningene til regional og kommunal planlegging, er på en måte en forventning om at samfunnsdelen gjennom å formulere arealstrategier skal være enda mer tydelig og gi enda tydeligere føringer for arbeidet med selve kartet, da, for å si det sånn, som kommer i arealdelen. Arealstrategiene skal selvfølgelig bygge på de målene og strategiene man formulerer i samfunnsdelen. Og den korte forklaringen er jo at arealstrategiene skal rett og slett si noe om hvordan man ønsker at Alver kommune skal se ut på lang sikt. Da. Altså hovedprinsipp for arealbruken i kommunen vår. Det er flere kommuner som allerede har laget samfunnsdeler med arealstrategier, og kommunene løste dette på ulike måter. Og i den prosessen som Line har beskrevet med samfunnsdelen, så skal vi også da finne ut hvordan vi ønsker å jobbe ut arealstrategier i vår samfunnsdel. Så jeg har tatt med to eksempler til dere i dag, bare for å vise litt ulike måter å angripe det på. Det første eksempelet er fra gamle Sund kommune, som brukte formuleringen å ta hele kommunen i bruk som en sånn overordnet mål. Og så har man det på en måte operasjonalisert eller definert da, hva man mener med å ta hele kommunen i bruk gjennom dette målet dere ser her og disse tre strategiene. Og målet sier noe om å få mest mulig rett plassering av utbyggingstiltak. Og så har man en første strategi som går da på at man ønsker hovedtyngde av boligutvikling og tjenestutvikling knyttet opp til definerte sentra. Og samtidig da, gjennom kulepunkt 2 på strategi, å sikre en positiv utvikling i bygdene ellers. Og der bruker du da et begrep på naturlig vedlikeholdsvekst. Og det siste går på en rimelig arealreserve for næringsutvikling. Det andre eksempelet jeg har med er eksempel på, fra Bærum kommune, som i tillegg da, til en sånn tekstlig bit, så har de da laget et såkalt strategisk arealkart. Jeg vet at de jobber med en ny versjon nå som er mindre detaljert enn det som dere ser her. Men poenget med et sånt kart er jo på en måte at man for eksempel fastsetter områder hvor man ønsker spesiell type næring, eller hovedakser for boligutvikling. Det kan være kollektivakser, sykkelnett. Altså det kan være mange elementer man kan putte inn i et sånt kart. Og så skal vi gjennom den prosessen som Lina beskrevet på samfunnsdelen, skal jo da finne ut hvordan vi ønsker å gjøre det i vår kommune. Så det var det jeg og Line hadde av presentasjon, så hvis dere har tid og lyst, så er vi åpne for spørsmål, selvfølgelig. Ja, takk for en god presentasjon. Er det noen som har spørsmål til administrasjonen, til Line eller Marte her? Du har dere sannsynligvis, jeg ser på alle mulige elektroniske midler som de kan kommunisere på. Det er vel eneste kaffegruten som ikke har gitt beskjed at han skal ha ord her. Så det ser ut som dere har gitt en god presentasjon. Utvalgsleder har
for øvrig et spørsmål om hvor henne er det politiske handlingsrommet til helse- og omsorgsutvalget i samfunnsdelen i utgangspunktet. Har dere tenkt den tanken på hvordan vi skal få utnyttet den best mulig, og hvor lang tid tenker dere at vi bør ha på det? Hvis jeg skal begynne å si noen ting om det da, så er jo, som jeg nevnte i sted, at vi tar utgangspunkt i de oppsatte møtene. Jeg håper dere ser den tabellen som jeg viste i sted. Men at vi den 15. februar nå skal planlegge dette i detalj da. Så det kan jo hende at det blir noen endringer på det, eller at vi ser at vi må justere på noe av det som er tenkt fra før. Men dette er på en måte det sånn i grove trekk det vi tar utgangspunkt i nå inn mot møtet den 15. februar. Ja, en grunn til at jeg spør det er at jeg ser i tabellen at for eksempel arealplan og miljø skal felles verstet med FO i mai, mens vi er ikke satt opp på det. Og så tenker jeg at Folkehelse og helse- og omsorgsutvalget tror jeg vil ha en utfordring i å se hva ramme vi har, eller hva politiske ramme vi har å jobbe inn forbi under FO i utgangspunktet. Og så tenker jeg at hvis vi har en politisk verksted 20. april, da har allerede formannskapet fått overlevere alle innspill, men de har jo ikke behandlet vårt innspill, og de har ikke fått sett vårt innspill opp mot andre innspill som har kommet inn, som kan være divergerende eller være samstemte. Og det bekymrer meg litt som utvalgsleder, at man har brukt så mye energi på å si hvordan vi skal gjøre dette, ifra vi hadde et politisk valg for et år siden. Og så, i mitt hode, så tenker jeg at vi får en utfordring her. Jeg husker ikke nå øyeblikkelig hvor tid FO skulle ta de valgene på hva de skulle prioritere eller ikke prioritere i denne planen. Men det er et eller annet om hvor tid og handlingsrommet vårt, så jeg ikke helt får med meg her. Da. Men det kan jo hende at jeg er litt treg i akkurat å se det, men jeg tenker det er viktig at vi får også presentert vårt og diskutert det med FO for å fortelle hvor viktig dette er. Sikkert sånn som alle andre politikkområder. Da ser jeg at Sølvi har bedt om ordet. Vær så god. Ja, jeg deler lederens bekymring, for jeg synes faktisk at formannskapet som skal ha et politisk verksted 24. mars, og så skal helse og omsorg for eksempel ha et politisk verksted 20. april, og jeg ser jo at rådene er også mye senere, så jeg bare lurer på hva slags verksted formannskapet skal ha uten at noen av de andre har fått vært med og hatt noe verksted på dette. Men det er mulig at jeg ikke helt har skjønt hva det er formannskapet skal ha på sitt verksted. Hvis jeg skal kommentere det da, så tror jeg rett og slett at vi er nødt til å ha dette planleggingsmøtet i februar før jeg kan komme med presise svar på det. Fordi, ja. Men jeg noterer meg bekymringen deres, så tar det med inn i møtet med lederne som skal være med og diskutere akkurat hvordan vi legger opp opplegget. Jeg tror det er veldig greit å få en tilbakemelding på hva er det forventninger. Jeg svanger i andre har tatt ordet vett, så beklager Sølvi selvfølgelig. Vær så god du, Sølvi, hvis du har en kommentar til svaret. Nei, da, jeg synes at det høres fornuftig ut at den tar med seg tilbake og drøfter akkurat dette.
Ja, så tenker jeg at jeg tror at det er viktig her at et sånt drøftingsmøte, om vi ser om dette er den rette prosessen, og så tenker jeg at det er veldig viktig at vi får veldig tidlig mye klarere for oppmåling eller føring om hva er det vi i HO skal mene noe om, og hva er det vi kan mene noe om, og hva ramme vi har. Og jeg tenker at det må skje før 20. april. Møte i utgangspunktet. Sånn at det er et oppsett som kanskje er mer inkluderende mot noen. Vil sannsynligvis næring og utvikling og drift mene det samme, og alle rådene vil mene det samme og sånn, men vi må nå ta vare på vårt politikkområde først og fremst i denne saken, og da tenker jeg at det er viktig at vi får mye tydeligere bestillinger, og at vi vil levere innstillingene over til formannskap også, sånn at de får behandle det, ikke bare 12. mai, men også kanskje i forhold til de politiske prosessene da, som må gå frem til dess. Men det tilfredsstillende hører at jeg ser Line notere og nikke og sier hun skal ta det med seg, og da får vi håpe at det blir tatt vare på. Er det andre spørsmål? Nei, men det er ikke sett. Da takker vi Marte og Line for god gjennomgang, selv om det virker som vi ikke fikk alt med oss, siden vi kom med så mange spørsmål etterpå. Men vi ønsker det beste for administrasjonen og innbyggerne i denne viktige planen for en helt ny kommune. Så det er veldig trygt å vite at dere har gode planer for å gjennomføre. Så takk igjen. Da, Leni, vær så god. Ja, då var det nästa att vi har fått en söknad ifrån Link Bergen som är en frivillig organisation som ger tillbud angående självhjälpsgrupper till omegnskommunerna och starta självhjälpsgrupper i omegnskommunerna. Detta är ju detta följer den nationalplan för självhjälp 2014-2018. Og de søker om 230.000 til Alver kommune for at de skal kunne starte selvhjelpsgrupper og samtalegrupper i kommunen. Og de gir det tilbud som er til disse kommunene rett rundt Bergen, da, sant? Øygarden, Bjørnafjorden, Alver, Osterøy, disse grenser til Bergen. Sånn som den økonomiske situasjonen er i dag, så vil vi gjerne avslå den søknaden, for vi må ha en klar plan i forhold til dette, og nyttiggjøre oss det tilbudet. Så er det sånn også at i økonomiplanen, eller i budsjettet for 2021, så er det jo vedtatt at vi skal ta ned 2 årsverk i forhold til forebyggende tiltak. Og da blir det ikke helt rett å gi et tilskudd her. Så det er vår innstilling at vi sender et avslag til de nå. Så kan vi heller komme på banen igjen på et senere tidspunkt. Det var i grunn det jeg hadde tenkt å si om det. Det er sikkert bra, men vi skal nyttiggjøre oss det og se at vi får igjen for de pengene vi investerer inn her. Og det må vi følge opp på fra administrasjonens side. Ja, takk for det. En har vel ikke innstilt på avslått, en har vel administrativt avslått den søknaden? Ja, en har det, men jeg har ikke sendt svaret. Åja. Oh, ja, for å se det på den måten. Men, det vittner om en god og fremoverlent administrasjon. Vær så god, Sølvi. Hva tenkte du på? Nei, jeg bare lurte på om en sånn sak. Altså, jeg føler helt resonemanget og avgjørelser så Leni legger frem. Men er dette her en sak som vi egentlig skulle ha
hatt som sak, eller jeg bare lurer. Sier da at hun er oppe som en meldingssak, sånn når det er en søknad på en måte. Men jeg vet jo ikke, det har jo sikkert vært ulik praksis i ulike kommuner, hvordan en behandler det da, både når det gjelder sak i formannskapet av sånne typer ting, og ellers i et tilsvarende utvalg. Så, men det har ikke noe med at jeg mener at vi skulle hatt en annen innstilling, men jeg lurer sånn ellers på hvordan en behandler sånne saker, om det er politisk eller ikke. Ja, noen saker er jo helt klart politisk da, men vi får ganske mange, eller det kommer en god del sånne søknader om støtte til lag og foreninger og forskjellige ting, og da har praksis vært at den orienterer om det. Men selvfølgelig, man kan jo alltid be om en sak på det, men da må det også penger med, for å si det sånn. Denne saken gikk jo i utgangspunktet til ordfører, da, så politisk leding er jo kjent med dette. Sølvi? Ja, nei, men jeg takker for svaret, jeg. Ja, og jeg kan jo supplere Leni med at denne saken tok jo også opp på utvalgslærermøte, Leni, og sa at dere hadde tenkt å behandle han sånn og sånn, og jeg sa meg enig med kommunalsjefen at denne håndteres slik han var når han kom via ordføreren og i de kanalene. Så jeg valgte også å ikke sette han opp som sak, det kunne jeg selvfølgelig ha gjort, men jeg valgte jo da ikke å gjøre det. Slik at hvis vi ønsker han opp som sak, eller ikke den eller andre saker, så må jo det tas opp igjen eventuelt i dette møtet der vi ber om en sak om det, men jeg tenker det er innforbi slik Leni har forklart det og grunngitt det. Så jeg var egentlig overrasket over at Leni ikke hadde sendt svaret, men det var nok politisk klokt av å ikke gjøre det. Så det viser bare god håndtering igjen. Er det andre som ønsker ord i den saken? Det er ikke sett. Da Leni, vær så god igjen. Ja, da ønsker jeg å gjøre litt endring i framdriften på dagens rekkefølge. Sånn at vi går til ungdomstilbudet ved NAV ved avdelingsleder Arne Gunnar Haga, om hun kan orientere om det. Og hun har med seg også Aina Steinsland, som er statlig tilsett. De kan presentere seg litt nærmere selv. Så vær så god, Arne Gunnar, orientering om ungdomstilbudet. Ja, takk skal du ha. Og takk for invitasjonen. Det er alltid kjekt å være i utvalg, sånne politiske utvalg, for da får vi jo snakke om det vi holder på med, og det synes vi er kjekt. Så er det sånn, når vi snakker om ungdom, så er det jo viktig at det er våre felles ungdommer, alle sammen, ikke NAV sine eller noen andre, men det er våre innbyggere som er unge. Så jeg er med Aina Steinsland, ja, og hun er prosjektet da for et utviklingsprosjekt som er mellom NAV og kommunene i Nordhordland, og det gjelder ungdom under 25 år. Så forstår vi også at sånne lange eller langhalmer presentasjoner på Teams, det er krevende, så vi skal fatte oss i korthet, og så har vi delt tiden imellom oss da, sånn at jeg har 5 minutter, og så kan Aina snakke i 5 minutter, så kan vi jo ha et spørsmål etterpå. Så jeg håper at dere synes at det er greit. Ser dere den presentasjonen min nå? Ja, så skal vi se om jeg får den opp i en sånn. Der, ja. Ja. Her ser vi en kurve. Så tenker jeg kanskje det var litt interessant for dere. Det er jo alltid sånn som kan si noe på et utvalg, så er det jo hva er interessant for utvalget. Men dette viser en utvikling i arbeidssøkere under 30 år for de siste 2 år. Men vi ser, altså i januar 2019 så hadde vi 170 registrerte, og så ser vi tilsvarende tall nå, januar 2 år etter, 197, så har vi denne koronatoppen her i midten. Og så vet vi at av de 197 så er det ca. 40 permitterte,
Og vi har jo håp om at de skal komme seg tilbake igjen til jobb, de jobbene de har da. Så jeg tenkte det var litt sånn, kanskje litt interessant for dere å se. Så det er en tilsvarende, og dette, altså når NAV kategoriserer sine brukere i systemet, så har de liksom fire kategorier da. Det er standardinnsats, det betyr at det er stort sett arbeidssøkere som tenker klarer seg selv. Så de med situasjonsbestemt, så trenger liksom litt bistand, kanskje litt tiltak. Og så de med spesielt tilpasset innsats. Det er de som har kanskje litt helsemessige utfordringer, litt større utfordringer, litt kompleks, mer komplekst bilde. Og så er det de som er varig tilpasset. Det er liksom fire kategorier. Og når vi snakker om arbeidsledighet, så er det disse vi snakker om. Det er de som er standard og de som er situasjonsbestemt. Så hvis vi viser liksom neste kurve, så har vi utvikling i antall brukere med nedsatte arbeidsevne de siste 25 månedene. Og den ser vi, den har ikke en sånn helt klar sånn koronatopp, som du ser på de vanlige arbeidssøkere, men ligger på en måte ja, fra 317 til 330, det var i desember, og så er vi nå nede i 295, sånn at det ligger liksom og balanserer seg rundt 300 da. 300 pluss på det. Og disse ligger ikke i arbeidsledighetsstatistikken. Sånn når dere hører om så mange arbeidsledige, så ligger ikke de med nedsatt arbeidsevne, ligger ikke i den statistikken. Ja. Det er viktig å ha med seg da. Ja, så er det litt sånn akkurat med tallene. Sånn. Det som vi ser på standardsituasjon, 200 cirka, altså permitterte 40, spesielt tilpasset sånn underkant av 300, og så arbeidsavklaringspenger, 156 av disse unge under 30 år har arbeidsavklaringspenger i alvor. Det er de som skal avklares mot arbeid, og eventuelt kanskje inn mot en varig ytelse i NAV. Og det er jo det som kanskje er den store sånn utfordringsbildet som vi ser, det er at, at andelen uføre går ned i aldersgruppe over 30 år, men øker i aldersgruppe under 30 år. Så hvis man tenker liksom hvor innsatsen bør være, så er det jo på disse. Så ser vi også, nå er Susanne med her på møtet, hos leder for har med sosialhjelpen å gjøre. Da har vi at registrerte brukere under 25 år, 76. Og så aktive brukere i desember. Det betyr at folk har hatt en søknad i oktober, men de trenger ikke hjelp i november og desember. Men så trenger de sånn, så det hvor tid de aktive, men disse aktive fikk i desember, og det tallet er på en måte nedadgående. Man kan si at arbeidsavklaringspenger er kanskje svagt oppadgående, så det er også noe som NAV alltid må ha med seg, det er at folk er på en måte på den rette ytelsen. Og hva gjør vi da? Jo, ungdom under 30 år, de skal ha særskilt oppfølging. Det skal være et aktivitetskrav for unge som søker økonomisk sosialhjelp. Vi har en møteplassaktiviteten, der ungdom blir kalt inn og skal møte. Vi har ikke hatt gruppeinnkallinger for ungdom i korona, men vi følger tett opp, og vi har hatt en rekke møter på ulike flater. Vi har også en digital aktivitetsplan, så ungdommene skriver til og fra. Vi har digitale møter, og vi har mye på telefon og fysiske møter for de som trenger det. I Nordhordland er det også en lærlinggaranti, der alle som er kvalifisert for å få læreplass, skal få læreplass. Det er den store målsettingen, og der er det tett samarbeid mellom videregående skole, arbeidsmarkedet, ved Nordhordland næringslag, OT og oss. Og der vi er ute i alle videregående skoler og klasser, så har avgangselever som søker seg mot læreplass. Med jobbsøkertips og CV og så videre. Være tett på. Vi har en høy andel ungdommer som går ut i læreplass i vår region. 90% og over 90% hvis du ser de som er kvalifisert for å ta læreplass, altså de som har stått i fagene og så videre. Det som er bra med dette samarbeidet i tillegg til den lærlinggarantien, er jo at vi tidlig får litt sånn hands up på ungdommer som kanskje trenger litt ekstra, og da er vi ganske forberedt når de går ut av videregående skole. Så bare ta med en sånn liten tillegg at unge flyktninger som vi bosetter under 25 år, de skal hovedaktiviteter ha utdanning som mål. Det er en ny sånn presisering som kom til den nye introduksjonsloven. Jeg tenkte det var greit for dere å vite det.
Så er det noe som er viktig for oss, at selv om du ikke har lukket, at du kan lukkes i arbeid, selv om du ikke har lukkes i skole. At det er viktig for Nav å ha det som budskap. At det er mange som kanskje ikke føler at de har lykkes helt i skolen, men vi tror at mange kan lykkes i arbeid. Ja, og det å prøve seg ut og bli formidlet til arbeid, da har Nav en rekke tiltak som vi kan bruke. Vi bruker arbeidstrening, vi bruker lønnstilskudd, der vi inndekker deler av lønn og i en oppstartsfase. Og lønnstilskuddene er ganske gode. Hvis du har nedsatt arbeidsevne, så er de 60%, og de kan ha det ganske lenge. Vi mentor at Nav kan frikjøpe en kollega for å følge deg opp i en periode, og inkluderingstilskudd hvis arbeidsgiver skal kjøpe kurs eller tiltak for å sette en arbeidstaker i stand til å utføre et arbeid. Så vi har en rekke tiltak i Nav som skal være med å begrense arbeidsgivers risiko ved ansettelse. Så vil jeg nevne at det er en sterk oppmoding, liksom, ikke bare fra oss, men fra myndighetene også, om å bruke denne tiden som du har nå, enten du er permittert eller arbeidsledig, og bruke den til kvalifisering. Og fylkeskommunen de har selvfølgelig dette med voksenrett og ungdomsrett, og disse tilbudene kommer også på nett, og du kan ta det på deltid og fulltid. Og det er altså store rammer for, eller muligheter for i vårt system, det å bruke denne ledighetsperioden til å kvalifisere seg. I Nordhordland så har vi også hatt et eget kurs sammen med bransjen innenfor isolasjon og kapsling. Og der 80% av de deltakerne var i grupper på 15, det var under 30 år. Og der har vi stort håp om at de aller fleste skal komme seg ut i arbeid via det kurset. At det har vært en smak inn mot bransjen nå. Så når det gjelder arbeidsmarkedet i Nordhordland, så er det forsiktig optimisme. Noen gjør det bra, noen har butikk, varehandel. Og vi ser på arbeidsplassen.no, så er på en måte denne møteplassen mellom arbeidsgiver og arbeidssøker, så er Nav sin arena, at der er det flere utlyste stillinger i år enn på samme tid i fjor. Så denne markedsplassen, den blir brukt. Så skal vi prøve å få til et sånn sommerjobb-webinar, altså der vi har en type sånn markedsføring av alle sommerjobbene. Sommerjobber er ofte inngangen for mange også til en jobb. Så litt sånn bilde til slutt, litt skrytebilde fra ISO-kurset vårt, som har vært her på Knarvik. Det har vært god stemning og stor ståhei. Og da lurer jeg på, Aina, om jeg skal gi ordet til deg, og så tar du over. Da skal vi se om vi får til. Da har jeg delt en presentasjon, håper jeg. Ser du den, Arjuna? Ja, jeg ser den. Ja. Ja, super. Da tar vi sceneskiftet. Hei igjen, alle. Tusen takk for at jeg fikk komme i dag for å presentere utviklingsprosjektet i NAV-region Nordhordland. Navnet mitt er da Aina Merete Steinsland, og jeg er da prosjektleder for utviklingsprosjektet. Jeg kan dele også presentasjonen i etterkant. Bakgrunnen for prosjektet så er jo da i etableringen av Nav Vestland, så ble det tatt initiativ til å etablere regional utviklingsprosjekt. Og de regionale utviklingsprosjektene skulle eies av Nav og kommunene i fellesskap. Og de skal være innrettet mot utvikling av begge parter sine tiltak og tjenester. Og så er jo det opp til styringsgrupper i det regionale utviklingsprosjektet å beslutte hva innsatspunkt og satsingsområde som skal være, siden det er ulikt fra region til region. Det overordnede formålet til utviklingsprosjektet er å etablere en regional tjenestestruktur med større fagmiljø for stat og kommune, og skal være basert på brukernes og næringslivets behov. En skal strukturere kompetanseutviklingen for å sikre at en tar i bruk anerkjent kunnskap og metodikk. Og så skal en selvfølgelig få til bedre og tettere samhandling med næringslivet for å avdekke behovet til lokale og regionale bedrifter og næringer. Styringsgrupper da, som er i regionprosjektet, de består av representanter fra Nav Vestland. Alle kommunene er representert ved rådmenn,
samt regionleder i NAV region Nordhordland, tillitsvalgte og verneombud. Leder for styringsgruppa er rådmann Osterøy Ingvild Kirsti Hjelmtveit, og assisterende rådmann Martin Kulid representerer Alver kommune i styringsgruppa. Prosjektgruppa består av meg som prosjektleder, og så har jeg også med meg tre prosjektmedarbeidere i ulik prosentandel. I tillegg så har vi arbeidsgruppe som vi initierer ut fra hva som er behov i de ulike prosjektperiodene. For her er det viktig for oss å hente innsikt og involvering og fagkunnskap, både internt i NAV og kommunene, men også eksternt fra for samarbeidspartnere og arbeidsgivere. Bakgrunnen for veivalg til prosjektet som ble besluttet i styringsgruppa var basert på et grunnlagsdokument som ble presentert 30. september 2020. Og det bestod av informasjon som var hentet fra ulike hold, både internt i NAV, Statistisk sentralbyrå og ikke minst kompetanserapporten om kompetanseprosjektet i Nordhordland. Da syner at hovedutfordringen til regionen er at det er færre unge og markant flere eldre i regionen. Det er lav utdanning og høye tall på NAV-brukere og unge sosialmottakere. Det er stram arbeidsmarknad, særlig yrke i en offentlig sektor. Det er mange godkjente lærebedrifter som ikke har lærlinger. Det er stor utpendling for regionen. De arbeidsrelaterte ytingene er høyere i Nordhordland enn i Vestland. Det er særlig øke av unge uføre, som Arngunn var inne på. Sykefravær er stabilt høyt og går også opp i alle næringer. Og det er variasjon i kontor, fagmiljø og tjeneste i regionen Nordhordland. Ungdom er jo en prioritert målgruppe hos NAV, og omtrent 500 av brukerne som mottar tjeneste fra NAV i regionen vår er under 25 år. I Fafo sin evalueringsrapport av forsterket ungdomsinnsats i NAV, så viser det at vi jobber godt med ungdommene i dag, men samtidig har mange av de unge brukerne våre behov for bistand fra flere sektorer for å komme i arbeid eller utdanning. Og det er helt avgjørende at det er en god samhandling for å sikre at alle trekker i samme retning. En annen utfordring nå er jo den økte ledigheten som følger koronapandemien, som gir også et krevende arbeidsmarked for mange unge. Og den høye arbeidsløsheten påvirker både ungdommene sine muligheter på arbeidsmarkedet og NAV-kontoret sin kapasitet til å følge dem opp. Med bakgrunn i dette så besluttet styringsgruppa at målgruppa for prosjektet skulle være ungdom under 25 år som mottar oppfølging fra NAV og som har behov for oppfølging ut ved direkte formidling til kvalifisering, utdanning eller arbeid. Målet vårt er å sikre at arbeidsmarkedet tar i bruk den unge arbeidskraften vi har i regionen. Og effekten vi håper og jobber for er å få flere selvberget unge i arbeid og utdanning. Vi har jo også satt noen delmål på veien. Og det er jo at vi skal samhandle med næringslivet og utdanningsinstitusjoner slik at det matcher regionens behov. Vi skal utvikle treffsikre tiltak og metoder for oppfølging av ungdom som er basert på individuelle behov og med høy grad av brukermedvirkning. Og så skal vi selvfølgelig bruke tilgjengelige ressurser til å jobbe koordinert, sømløst og kunnskapsbasert med oppfølging av ungdom. Utviklingsprosjektet følger en metodikk der vi jobber i faser, og vi er nå midt i analysefasen som den røde pilen viser. Vi starter da opp i august i 2020, og skal holde på frem til faktisk 2022. Formålet er med den fasen som vi er i nå med analysefasen, er å kartlegge hvordan vi jobber med oppfølging av ungdom nå i regionen, og hva som egentlig er problemet eller utfordringene til måten vi jobber på i dag. Metodikken bygger på prinsipper i Lean, og har tydelig fokus på å identifisere problem eller utfordringer, og i dagens oppgaveløsning før vi går videre for å finne løsninger. Vi har hentet innspill fra flere parter, og da fortsetter vi med, ikke minst både innen NAV, men også utenfor med arbeidsgivere og ulike samarbeidspartnere. Og ikke minst søker vi etter innspill fra ungdommene selv. Det er viktig for oss å vite hva som faktisk er situasjonen og utfordringene, før vi kan starte å arbeide med å sette fremtidige mål og tiltak for å komme dit. Analyserapporten den skal da presenteres og legges frem for styringsgruppa 12. mars.
Her viser det litt av kommunikasjonsplanen vår, sånn overordnet. Vi søker jo å informere via både intranett, både i NAV og kommunene sine intranett. Sender direkte informasjon til kommunikasjonsansvarlig i de ulike kommunene. Og rådmennene også har jo ansvar for å sørge for informasjon via styringsgruppen. Sender også ut nyhetsbrev, og vi informerer via medie- og pressemelding ved behov. Og så stiller vi gjerne opp på informasjon og holder orientering om prosjektet så det strider frem. Nå er det analyserapporten som en venter på, og ikke minst når vi skal i gang med utviklings- og løsningsarbeidet. Det er jo da det spennende utviklingsarbeidet skjer. Så det var, da sier jeg tusen takk for meg, og eventuelt om det er noen spørsmål, så vet nå er vi brukt tida vår, Gunnar, tror jeg. Ja. Takk for god orientering, og så har dere en god refleksjon over bruk av tid. Det tror jeg er viktig. Er det noen som ønsker spørsmål eller har kommentarer til gjennomgangene fra NAV? Det er ikke sett. Utvalgsleieren, der kom du, Sølvi. Vær så god. Ja, for det første så vil jeg jo si at det var veldig god informasjon, og det siste er jo veldig spennende. Og så har jeg et spørsmål, og så lurer jeg på om kanskje det er litt på SIO, men jeg er veldig opptatt av å få kjennskap til hvordan NAV jobber og vært involvert i forhold til elever som ikke fullfører, altså som dropper ut av skolen. Fanger dette siste tilbudet som en jobber med opp elever som dropper ut, eller er det knytt til elever som er ferdig helt og fullt med for eksempel videregående? Skal jeg svare på det? Du kan begynne i hvert fall. Jeg kan begynne, ja. Nei, det er, altså hvis du ser på overordnet nivå, så har vi en samarbeidsavtale mellom NAV og fylkeskommunen i forhold til det med ungdom som detter ut, blant annet av videregående skole, og et system, hvordan disse ungdommene da blir kommet i kontakt med NAV, altså via oppfølgingstjenesten. Så der er det et samarbeid, og et tett og veldig godt samarbeid i Nordhordland, det må jeg si. Så det er et system for det, Sølvi. Hvis det var mer som om du vil jeg skal si mer om det, eller vi har faste møter, og vi er jo tidlig på, fordi at vi også møter i klassene før de er ferdige på videregående, så vi får litt sånn signal om hvem som vi tror kan trenger litt ekstra da, litt senere. Ja. Ja, vær så god, Sølvi. Jeg tror nok da at det har et godt system, men er det en økende utfordring, eller helt dette her seg stabilt i forhold til hvordan en dropper, eller hvor mange som dropper ut av skolen? Har det noe oversikt over det på noe slags vis? Ja, jeg tror altså når det gjelder drop-out sånn over tid, det kunne kanskje komme tilbake med litt sånn mer eksakte tall, så har det vært ganske jevnt. Og det som jeg tror i hvert fall er viktig for oss i NAV, det er å tenke altså, hva likevel er mulighetene dine. At selv om du på en måte har droppet ut, så skal det finnes en fremtid for deg i arbeidsmarkedet. Ja, så det er det som er i hvert fall det som vi fra NAVs side må tenke, og så kan vi også tenke at det er retur til kvalifisering etter hvert. Og det tror jeg ofte er litt sånn dilemma, hvor folk dropper ut av en skole, og så tenker vi fort at ja, de trenger mer kvalifisering for å få seg i fremtid i arbeidsmarkedet. Men det er kanskje ikke det første vi skal møte disse ungdommene med. De kommer fra et kvalifiserende løp, da må vi kanskje prøve seg litt i arbeid, og så kan de gå inn i et kvalifiserende løp, sånn at vi har litt sånn to tanker i hovedet samtidig. Men retur til skole er viktig, men også en inngang til arbeidsmarkedet. Ja. Og jeg tror av og til hvis vi skal liksom synse litt fritt, da,
så burde jo, altså burde vi ha et mer mål enn å bare slepe ungdommene gjennom videregående skole og tenke at nå har vi gjort jobben. Men vi som NAV burde også vært opptatt av hva arbeidskraft er det som finnes i enden av den videregående skolen. Ja, men på sånn overordnet nivå så har vi i hvert fall samarbeidsavtaler, vi har system for å plukke dem opp. Om jobben alltid blir gjort godt nok, så er vi det skal jeg være den første til å innrømme, at vi alltid har forbedringspotensialet. Ja. Og det er vel det vi skal se litt på i utviklingsprosjektet også, sant? Med alle de samarbeidspartnerne som vi har rundt og har rundt ungdommen. Er det noe vi kan da gjøre på en annen måte som vil bedre oppfølgingen av deg da? Så ser jeg bare, kommentere en ting da, for Ståle, fordi vi ser at noen yrker er på en måte et voksent valg, og noen yrker et ungdomsvalg. Siden Leni er her også, da, så det med å jobbe innenfor pleie og omsorg er ofte et voksent valg. Det er kanskje ikke det yrket som står fremst når du er 16 år og skal velge deg et løp, men det er kanskje en erkjennelse du kommer til senere. Og det der også, å tenke at vi har en arbeidsstyrke som er i flyt, og at vi kan være med da og greide folk inn at jo, du tok det, du begynte på det, men er det kanskje noe annet her? Og sånn som helse og omsorg er jo et stort arbeidsmarked, og så trenger mye folk fremover. Ja, så det, ja. Ja. Vær så god, Sølvi, på nytt. Vær så god. Nei, jeg vil bare takke for gode svar. Ja. Da kjenner Anna-Gunn meg ganske godt, for hun så at jeg var tenkt å si noe, så hun var jo frem på der og sa at før Ståle, og det tette jeg veldig pris på. Så, men jeg må jo få lov å si at jeg kjenner ufattelig mange dyktige folk som har valgt helse i 16-årsalderen og 17-årsalderen og står i yrket helt ut som. Men jeg tror det er helt riktig, så Anna-Gunn sier at det er jo i hvert fall et marked vi må se på, det som jeg kaller for voksenrekruttering da, egentlig. Altså, sentrale myndigheter har vært veldig tydelige på at vi kan ikke forvente å stå i nødvendigvis i det samme yrket hele yrkeslivet. Og det kan jo være bra både for yrkeslivet, men det kan også være bra for hver enkelt person. Vi vet at det er en stor andel folk som ikke trives på sin jobb, men blir en skomaker, blir veldig lest. Og det ordtaket må kanskje NAV være med å avlive fullt ut. Men jeg har to ting, og det er hvis Aina Merete tar opp igjen presentasjonen sin, og så tar hun inn i den prosesssaken dere var inne i, så har jeg noe der jeg har lyst til å lufta. Tenker du på prosjektfasene, eller? Ja, ja. Ja, da er det tre skjermer her, så er det greit å... Ja, da er du det vi definerer som høyt digitalisert, hvis du har mer enn to skjermer. Ja, det er helt noe. Av og til så går det bra. Skal vi se her nå? Nå skal vi se. Oi, oi, oi. Var det denne du tenkte på? Det var den jeg tenkte på. Ja. Jeg synes jo det er veldig ok at vi tenker langsiktig, og vi har planer og den type ting. Men jeg har et hjertebarn i helse og omsorg. Så vi som utvalg, og jeg håper at jeg får utvalgsmedlemmene med, men nå kan du for så vidt legge ned igjen hvis du vil. Og det er... det jeg kaller for å falle mellom to stoler. Det er også et gammelt ordtak som ikke skal avlives. Og når man da snakker sømløst, så er det et sånt ord som jeg er både glad i og ikke glad i. Det er ofte en forklaring på at ting ikke er så sømløst, så sier vi at vi har prøvd å få det sømløst, og det er et fint ord. Jeg skal ikke si hva meg og Sølvi mener om bærekraftsmål. Det er vi veldig enige om i forhold til hva vi mener om bærekraftsmål ned på enkeltpersoner. Hele utvalget deler den oppfatningen. Og så tenker jeg på hvor er brukerne i dette prosjektet som faktisk kan fortelle hva som er bra og hva som ikke er bra med NAV og den måten en jobber på. Altså har man en plan for etterintervju for de som har lykkes,
sånn at man faktisk får suksesskriteriene fram. Jeg er ikke på jakt etter de gode historiene, de kan jeg få lov å skrive i aviser, de ser vi veldig sjelden. Men jeg er ikke der, det er ikke det jeg er på jakt etter, men hva var det som gjorde at jeg ble, nådde målet til NAV og mitt eget mål og den type ting. Og så er jeg sterkt bekymret, og det er selvfølgelig livserfaring, og det er kontakter, og det er mye rundt det, men vi har en stor del som kommer i media, alle har sett, og det var nå ikke NAV for så vidt, men kommuner, og jeg er bekymret for det, og det eksisterer i Alver, og det eksisterer i hele Norge. En av de store sakene var nå i barnevern, altså disse som dette mellom to stoler. Og veldig ofte er forklaringer når vi som kommuner har sviktet, barnevernet har sviktet, alle har sviktet, om de da er voksne og har fått et livsløp som ikke var nødvendigvis verdig for et menneske i hele kloden, eller man var unge når man opplevde dette, så er det hele tiden noen barrierer som ikke er sømløse. Og så kommer man til en hjelpetjeneste, og så får man beskjed på at dette er ikke mitt ansvar. Så kommer man til neste hjelpetjeneste, og det er ikke mitt ansvar. Og den som engasjerer seg gir gjerne opp etter 3-4 ganger. Så hvor er prosjektet som jeg vil launche inn i helse- og sosialplanen i Lindås kommune, som heter Tapt mellom to stoler? For det ser jeg veldig, veldig lite av i offentlig virksomhet. Hvordan er det det? Altså dette å ha en kultur og en forstå for, ja nei, det er ikke mitt ansvar. Ikke lukke døren, men det er ikke mitt ansvar, men jeg skal hjelpe deg videre til de som har ansvaret. Og det er disse dørene som blir lukket av enkeltmennesker og av systemet, som gjør at vi har flere og flere som faller helt ut av NAV sine statistikker, faller ut av NAV sitt arbeid og faller mellom to stoler. Og jeg vet om flere, og jeg vet om triste naboer som tar kontakt og spør hvor gjør vi dette. Og det forteller ikke sømløshet, og det forteller heller ikke at vi klarer, og det er ikke kritikk til NAV Nordhordland, men det er kritikk til oss både som politikere og system, at vi klarer ikke å fange opp disse mellom to stoler. Det er en stor bekymring, og jeg tenker at utvalget må ha det med seg, både når vi skal begynne samfunnsplan og si hva samfunn vi skal ha, men ikke minst når vi skal si hvordan vi skal organisere helse- og omsorgsapparatet vårt. Og det var nevnt tidligere i dag, at og det har kommunalsjef Leni Dahle helt rett i, og det er ikke kritikk til administrasjon, det er kritikk til oss politikere. Politikk er valg, men vi har kuttet to stillinger i forebyggende, og det er alltid det forebyggende og det ikke lovpålagte som blir kuttet først, og så ser vi at det veldig ofte er der tidlig innsatsen skal settes. Så jeg trenger ikke forsvar hos NAV. Bekymringen vil ikke bli noe bedre, men jeg håper dere kan se på det med sømløshet, at sømløshet er ikke bare at sakspapirene skal gå, men det er faktisk personene som må gå sømløst gjennom systemet. Og da trenger vi mer personfokus og mindre dører som lukker seg og sier at dette er ikke mitt ansvar, eller bare henvise til neste etat, som da gir et svar om at det var faktisk ikke mitt ansvar i det hele tatt. Og så håper jeg at dere oppretter brukerutvalg, både intervjuer og finner gode hos de som har lykkes gjennom systemet, men ikke minst må vi begynne etter hvert å intervjue og prøve å få svar hos de som ikke lykkes. Og det er kanskje en av de viktigste vi har, der vi kan få hjelpt mennesker inn til å være bidragsytere i samfunnet, for det ønsker alle når vi snakker med dem. Så det var ikke kritikk til det gode arbeidet dere gjør, men det var en bekymring hos utvalgslederen i Alver kommune for en del av våre innbyggere som da faller mellom to stoler. Men jeg kan forsikre utvalget og NAV at jeg har et prosjekt i hodet mitt politisk, og det heter Mellom to stoler. Og det skal vi ha inn i politikken vår, og vi skal ta vare på alle. Så det var avslutning fra meg på en god orientering fra NAV, og så håper jeg dere tar med det vi tenker på i utgangspunktet. Yes, da var det ingen andre som hadde bedt om ord i denne saken. Det er alltid kjekt å være utvalgsleder, for da kan jeg ta en litt sånn lang sammenstilling etterpå og få mange gode ideer underveis. Så da, Leni, takker vi for at NAV, og det er alltid kjekt at dere kommer. Veldig, veldig gode orienteringer, og det er veldig trygt å se at vi har gode folk i NAV i Nord-Hordland. Vær så god, Leni.
Ja, takk skal dere ha. Vi har enda en orientering til deg fra NAV, og det går på gjeldsrådgivning, hvor en vil orientere om et styrket tilbud innen gjeldsrådgivning for innbyggerne i Alver. Og da har vi med oss avdelingsleder Susanne Gjelsvik fra NAV. Så vær så god, Susanne. Hei, hei, takk for det. Jeg håper dere orker litt til fra NAV. Skal vi se. Ser dere en PowerPoint nå? Det gjør vi. Ja. Ja, bra. Ja. Nå, jeg er avdelingsleder i service og velferd i NAV, heter avdelingen. Nå skal jeg dykke litt kort ned i akkurat denne drop-in-tjenesten som har startet på gjeld. Og så er det veldig kjekt å få komme her. Både siste taler og Arngunn har snakket om at vi har felles innbyggere, og det er de vi alle sammen jobber for. Og er opptatt av å levere gode tjenester, og å fange opp bekymringer og finne ut hva kan vi gjøre med det. Så er det kjekt å ha dere som kunne informere politisk utvalg, som også ser et større bilde enn hva gjerne vi gjør i hele kommunen. Og det som vi ser er at beslutninger på ulike områder påvirker hverandre ofte. Og da er det kjekt å kunne vise sammenhenger. Men dette tilbudet her da, som har startet, i januar 2020 så ble vi jo en ny kommune. Og da gikk vi fra å ha en gjeldsrådgiver på hvert kontor i Mæland og Lindås og Radøy, til å få et team på 3, pluss en ekstra tilsatt gjeldsrådgiver nå på 4, utifra tilskudd fra fylkesmannen til den satsningen som vi startet her. Så det koster ikke kommunen noe ekstra, men vi har fått ekstra ressurser og penger fra andre hold. Det at man har fått et team, det gjør noe med hele tjenesteutviklingen. Når man får et fellesskap, så ser man at det har satt fart på utviklingen av tjenestene. Og man har fått mer robuste tjenester med fravær eller med å bygge et fag, så ser man at det er mye lettere å stå trygt og stabilt når man har flere samlet. Da. Så her ser dere denne plakaten som vi sendte ut når vi åpner drop-in gjeld. Kort og enkel. Vi er opptatt av å være synlige i kommunen, og det har vi kanskje ikke greid så godt tidligere. Det er viktig at innbyggerne vet at det der er gjeldsrådgivere i NAV og i Alver kommune. Så der har vi jobbet en del med det da. Og nå er det kjekt å få være synlige for dette rådet som sitter her også. Så vi bruker aviser og Facebook til Alver kommune, og hjemmesiden til Alver kommune. Ja. Så kan det jo være greit å vite litt bare hva gjør et gjeldsteam generelt, og så får dere litt informasjon om hva er det da konkrete drop-in gjør. Men gjeldsteam i NAV Alver, de gir råd og veiledning, og kartleggingene er viktig. Vi får brukere som ofte ikke selv vet hvor mye gjeld en har, og får hjelp til å få den oversikten der en start. Gir råd knyttet til gjeldsposter, hva skal prioriteres, hvordan håndterer en dette. Nedbetalingsavtaler er en med å lage, og i noen tilfeller så hjelper vi til å henvise til gjeldsordning. Ha budsjett, sette opp et budsjett og få oversikt på inntekter og utgifter. Så har vi jo også, det er ikke så mange saker, men av og til er det viktig hvis en er der at en bare ikke greier å styre privatøkonomi selv på grunn av ulike former for sykdom. Så har vi forvaltning der NAV forvalter privatøkonomien for bruker. Og henvisning til rett instans. Hvis en bruker spør om noe som vi vet at okay, dette her får du
disse tjenestene leverer boligkontoret eller andre, så er vi der og hjelper dem til hvor de kan ta kontakt. Kan være greit å vite litt om dette spesielle året som alle har vært i, 2020. Og disse tallene er jo en sånn bakgrunn på det tilbudet vi har laget. Vi ser at selv om vi har en pandemi og bekymring for innbyggerne sin økonomiske situasjon, så har vi hatt en nedadgående trend på innkommende søknader til gjeldsrådgivning. De sakene som vi har hatt i 2020, der er det en har tatt utdrag av hva resultat som er skapt, men de største tallene jeg har tatt med her, som er 41,8% som har fått en varig løsning etter gjeldsrådgivning, og det inkluderer sånn utenom rettslig gjeldsordning. Og så har vi 17,5% som er henvist videre til gjeldsordning. Så dette sier litt også om at de sakene vi får inn, de er ofte tunge når de kommer inn. Og der ønsker vi å, okay, hvordan kan vi nå innbyggerne enda tidligere. Vi har veldig mange som er henvist fra samarbeidsinstanser. Det kan være helsetjenester, rus og psykiatri, lege, andre. Vi har veldig få som tar kontakt med oss på egen hånd. Så det er også noe som vi ønsker å vri, og at det skal være lett å ta kontakt om du trenger hjelp. Så her, dette kjenner dere jo godt og sikkert sitt før. Det her er når arbeidsledigheten plutselig steg. Så ja, skjøt jo tallene til værs på arbeidsledige og permitterte og i Alva kommune. Tallene er ikke så viktige, men her er det mer å se det store bildet i forhold til gjeldsrådgivningen som vi gir da. Så i vår kommune så var det veldig mange som brått fikk redusert inntekten sin. Og da har vi i NAV hatt en bekymring for kommer vi til å se tunge gjeldssaker på sikt. For selv om du får redusert inntekt ganske brått, så tar det tid før kanskje økonomien blir vanskelig og inkassosakene kommer, og i verste fall at det går til tvangssak på bolig eller andre sånne ting. Så for oss er det viktig å komme ut og nå folk før det kanskje blir så vanskelig som det. Men så ser vi også at det har vært veldig mange generelle tiltak i samfunnet under korona. En sånn dugnadsinnsats på at innbyggere skal greie seg økonomisk i denne tiden også. Og vi tror det har en sammenheng med at man ikke har hatt økning i gjeldssaker, og heller ikke økning i antall som mottar sosialhjelp i 2020, heller en nedgang faktisk. Der har vi jo fått mange instanser som er med og bidrar for den enkelte. For eksempel at Husbanken har økt inntektsgrensen sin. Bankene gir avdragsfrihet. En har fått reduserte barnehageutgifter og fått muligheten til å redusere inntekten når barnehagene var stengt. Så litt av det bildet tror vi også gjør at vi ikke har fått den grad av hverken økning på sosialhjelp eller gjeldsrådgivning. Men disse tiltakene, de varer nok, flere av tiltakene varer ikke evig. En vil måtte begynne å betale avdrag igjen. Og kreditorer har nok kanskje prøvd å være ekstra greie og vente med inkassosakene. Men vi venter at samfunnet også begynner å komme litt mer i gjeng igjen, og da er jo også spørsmålet hva skjer da? Vil vi se en økning av folk som sliter med å få inntekter og utgifter til å matche da? Så litt i forhold til den bakgrunnen da, så har vi sett et behov for forebyggende arbeid innenfor gjeldstjenesten, at man har en lett tilgjengelig tjeneste,
Vi har lav terskel for å ta kontakt, og vi ønsker å nå ut til flere. Vi har ansatte med veldig stor motivasjon for å gjøre en innsats, og som også er sertifiserte i Lean, kontinuerlig forbedring. Og det er der vi får de beste ideene fra de ansatte som jobber tettest på. Så dette tilbudet med drop-in, blant annet, det er skapt ut fra de som jobber tettest på brukerne. Brukermedvirkning er et avgjørende prinsipp for oss. Og i denne satsningen her, så har vi hatt en dialog med flere avdelinger og instanser som jobber tett på brukerne. Vi har tilbakemeldinger fra barnevern, DPS, psykisk helse og rus, og også fra NAV selv. Da. Det som samarbeidsinstansene sier, at de møter brukere som er bekymret for økonomien sin, og som gjør det vanskelig å fokusere på andre livsområder. Ja. Så utifra dette så har vi da gått i gang med denne tjenesten drop-in, økonomisk råd og veiledning. Her ser dere et bilde av tre av gjengen. Vi har IT som ikke ble med på bildet nå. Men vi startet opp denne tjenesten 18. januar. Da også, ja, utifra dette tilskuddet fra fylkesmannen. Og dette er en av de tingene som kommer. Det er flere grep vi ønsker å gjøre i forhold til å være lett tilgjengelige og nå ut helst enda flere. Vi håper at vi kan gi en lavere terskel med å ha et samarbeid med innbyggerservice. Hvis en skal møte da på drop-in gjeld, så henvender en seg til innbyggerservice. Og så henter vi brukere publikum derfra. Vi har valgt at en kan møte anonymt i denne tjenesten. Trenger ikke oppgi personalia. Og du trenger ikke å søke om noe, du trenger ingen avtale. Du kan bare komme innom. Og så får du hjelp der og da fra spesialistkompetanse med jurister og økonomer. Som gir hjelp, litt sånn som jeg beskrev tidligere. Ja. Det var det. Jeg tror jeg har lyst til å takke for oppmerksomheten, og kanskje det er noen spørsmål hvis vi har tid. Ja, tusen takk for god gjennomgang. Og er det noen som har spørsmål? Jeg har sett Kirsti i Eitleflogen, vær så god. Først. Takk for det, og takk for veldig god innføring. Dette gjørs veldig bra ut for den gruppen som sliter. Men så har jeg et par sånne spørsmål, sånn som gjeldsrådgivningen, lokaliseringen, den er jo på Frekkhaug. Og da tenker jeg på transport og komme seg ut til Frekkhaug. Det er gjerne ikke så lett for hele denne gruppen. Så har dere andre treffpunkter der dere reiser ut til brukerne? Og så har jeg et spørsmål om hva er forskjell på tvungen og frivillig forvaltning? Takk. Ja. Jeg hiver meg på. Vi hadde et veldig sånn ønske om å starte drop-in på flere lokasjoner. Så har det vært en del sånn der praktiske avklaringer som har gjort at det har vært krevende for oss å starte opp flere steder. Så det har rent med praktiske forhold å gjøre. Vi håper å kunne starte opp i Knarvik på innbyggerservice. Ganske snart. Det jobber vi for, og jeg er i god dialog med innbyggerservice der. Så vi er helt enige i i det du tenker. Vi er litt usentrale på Frekkhaug. Og frivillig og tvungen forvaltning. Jeg skal ta en sånn kort versjon, tenker jeg. NAV kan søke om tvungen forvaltning hvis det er forhold med brukeren som gjør at han ikke greier å ivareta egne ting eller bruke egne midler til skade for seg selv. Typiske saker der er gjerne
rus eller tung psykiatri som gjør at den blir en mister kanskje boligen gjentatte ganger og bruker økonomien som går utover det å kunne leve og ha tak over hodet og forsørge seg selv. Da kan vi fremme, og så ja, da samtykker jo ikke brukeren, men da tar NAV og forvalter økonomien med tvang. Ja. Ok, det er bare et oppfølgingsspørsmål. Kan det da settes inn en hjelpeverge i den brukeren også, så hjelper de videre i livet? Ja, vi henviser mye til å søke verge. Og der kan du ha frivillig verge. Men det er enda streg. Du kan nok altså, mer sånn bli umyndiggjort, altså verge med tvang. Det har jeg aldri vært med på at vi har hatt behov for. Det er enda mer frihetsinnskrenkende enn tvungen forvaltning, for da forvalter du det økonomiske området, mens en verge med tvang vil forvalte flere livsområder. Men frivillig verge, der henviser vi ofte til. Takk for svar. Ja, er det andre som har tegnet seg inn her etter Kjersti, skal jeg se i TV-en. Det er for så vidt ikke sett. Jeg har noen små spørsmål rundt dette. Og det er først en sånn politisk sak som ikke dreier seg om Susanne sitt arbeid, men så dreier det seg om at jeg synes det er, hvis det er riktig sånn som det har vært før, at folk må selge unna både hus og hjem og den før de får seg et hjelp når de er et uføre. Det kan ikke endre. Jeg har ikke vært der jeg trenger det, men så jeg trenger ikke få en god svar på det. Men jeg må få lov å si at jeg fikk et enormt flashback når Susanne sa at de var på ute i den virtuelle verden, hvis vi skal kalle det. For det er jo ikke så mange år siden utvalgslederen gikk på Facebook, og det er vel ikke så mange år siden der jeg fikk beskjed på pappa, det er bare 40-åringer ser på Facebook. Så når du sier at vi er synlige på Facebook, så er det jo flott for oss pluss 40. Det oppfatter vi nok. Og når du i tillegg sier at dere er på kommunens hjemmeside eller NAV sin hjemmeside, så antar jeg at det er en standard hjemmeside. Og da blir jeg faktisk litt skuffet og lurer på om NAV, og dette går kanskje til sentralt hold, reflekterer over hvor en skal være. Og da kan jeg ta en kjapp sammenligning med covid-19. Når Bærum kommune sier at de henter mesteparten av informasjonen sin til hvordan de håndterer covid-19, det gjør de på VG.no, og ikke på hjemmesiden til kommunen. Og når vi ser hvor få som er inne på Alva kommune sin hjemmeside og ser på covid-19, så tror jeg det er veldig få som er der og ser etter gjeldsbehandling, for å si det på den måten. Så min oppfordring er at utvalgsleder oppfatter at det er visst nok noe som holdt på å si hei til både TikTok og Instagram og det meste, men jeg tenker det er lite fremtidsrettet å tenke hjemmeside og Facebook. Vi pluss 40 skal selvfølgelig få lov å vite om det også, men jeg tenker at det finnes andre kanaler som NAV bør gå inn og både informere om sosialhjelp og dette flotte tiltaket som er gjeldsordning. Men igjen, det var ikke nødvendigvis til deg, Susanne, for det ligger vel sannsynligvis kanskje over, men jeg bør gjerne se på hvordan man prøver å informere det. Og så hører jeg jo at dere har jo gjerne kontroll på disse som ikke er på sosiale medier, og så lever litt på siden av det etablerte samfunnet, men kan ha gode liv for det. Så det var bare en sånn betraktning fra utvalgsleieren i utgangspunktet. Så nå skal jeg lete dere opp på Facebook etterpå, og så skal jeg se om jeg finner dere på Instagram om i veka, hvis jeg er der da. Det er ikke sikkert jeg er der heller. Men tusen takk. Vær så god, Leni. Ja, flott, Susanne. Da har vi en orientering igjen, og den er det jeg som skal ha, og det er en oppfølging av den rapporten av PwC som dere fikk orientering om den 12. januar. Leni? Ja? Jeg tenker, hadde det vært greit å ta 10 minutter? Det tar ikke så veldig lang tid. Ok,
Nei, men jeg tenker på hvis, men vi kan dra det ut i det lange, vet du, når vi setter i gang. Så det var det meste jeg tenkte på da. Så jeg tenker hvis vi tar 10 minutter til 14.50, så drar vi i gang igjen når vi er klar der. Da har vi følt disse rådene til folk om å reise seg fra stolen og bevege seg litt innimellom. Ja.